Hei, da har jeg gleden av å ønske velkommen til Drammens museum og novemberutstillingen 2020. På grunn av koronasituasjonen kan vi ikke ha museet åpent i kveld, i henhold til de nye retningslinjene til Drammen kommune. Men når vi ikke kan ha dørene åpne, kan vi finne på noe annet, og det er grunnen til at vi sitter her i dag. Mitt navn er Ida Klingvall, og jeg jobber her på Drammens museum. Og nå sitter jeg her sammen med Åsmund Torkelsen og Jola Solis. Og Jola Solis er kunstner og jurymedlem. Dere bruker begge tiden, mesteparten av tiden deres på kunst. Og i dag så ønsker jeg at vi fordyper oss i hvordan, hvilken rolle kunsten kan spille i en koronatid. Jola, du er utdannet kunstner fra Kunsthøgskolen og bor og arbeider her i Drammen. Du har hatt en rekke utstillinger i både Norge og i utlandet, og du er jurymedlem i novemberutstillingen 2020. Åsmund Torkelsen er direktør her på Drammens museum og har vært det siden 2001. Før du kom til Drammen var du 12 år som intendant på Kunstnernes hus og direktør på Astrup Fearnley. Du har jobbet nesten hele livet med kunst, kuratert en rekke utstillinger, og ikke minst gitt ut en god rekke av publikasjoner. Ekstra hyggelig er det også at Jola fulgte Åsmund sine forelesninger på KIO, hvor du har forelest i mange år. Så da kjenner dere hverandre litt fra før. Hvert år kuraterer Buskerud bildende kunstnere novemberutstillingen her på Drammens museum. Novemberutstillingen er en juryert utstilling der alle kan sende inn arbeider, alle med tilknytning til Buskerud kan sende inn arbeider til en jury. Dette er en utstilling vi her på Drammens museum setter stor pris på. Det er en utstilling som er svært godt besøkt hvert år. Og det ser vi på disse bildene her. Dette her er fra åpningen i fjor. Og så har vi dette fra 2018. Og dette fra 2017. Og når vi ser på disse bildene her, så sier det seg selv at vi kan ikke ha en vanlig åpning i år. Men selv om vi i kveld ikke kan feire alle kunstnerne som er antatt og kommet gjennom nåløyet, åpner vi heldigvis utstillingen for publikum i morgen tidlig, eller i morgen klokken 11. Og utstillingen vil være åpen hver dag fra 11 til 3. Og vi vil sørge for ekstra vakthold og at alle besøkende får en trygg opplevelse. Vi er nå i en helt spesiell situasjon som preger livene til de aller fleste av oss. Vi har vært i en unntakstilstand siden mars, som har vært preget av innetid, hjemmekontor, vi møtes på Teams, og elever og studenter har hjemmeskole. Og vi har lært oss å ikke håndhilse, vi klemmer ikke lenger, og vi bruker ord som karantene, kohort og lockdown hele tiden. Til og med munnbind har blitt en vane. Men vi lengter selvfølgelig tilbake til normalen, til en hverdag som vi tidligere tok som en selvfølge, med sosiale møteplasser, konserter, familieselskaper og reiser til utlandet, ikke minst. Var vi ikke på digitale flater før 12. mars, så har vi i hvert fall vært det siden. Og det med å bruke tid på digitale flater, det gjør vi alle. Og det tenker jeg er, vi kanskje kan begynne med det, og reflektere litt hvordan det er å se på kunst i en utstilling, kontra det å scrolle på iPaden eller iPhone, Åsmund? Det er jo veldig stor forskjell, selvfølgelig. Det er ingenting som kan erstatte det fysiske og sanselige møtet med bildkunstverk. Men det som er med denne tiden, som vi kan si er på en måte en gevinst, at man blir påtvunget en form for ekstra tid.
Altså ting som man kanskje ellers ville brukt på fritidsaktiviteter og sosialt liv, det blir man nå faktisk ansvarlig for å ta hånd om. Og en av de tingene som jeg tror, altså i og med at dette en periode som vi håper ikke skal vare så alt for lenge, at man kan bruke den rett og slett å gjøre seg selv bedre kjent med bildkunstverk og andre kunstformer, og at det vil gjøre det mye bedre og lettere når den tiden er over. Mm. For det som er veldig spesielt med bildkunst, det er jo det at det er noe vi opplever sanselig, men det er jo ikke en form for behag. Altså det er jo ikke som å spise god mat og drikke god vin og den type ting. Dette er ikke noe som skjer intravenøst, så det å bruke tiden til å se på bilder, kanskje oppsøke bilder i samme tradisjon, eller kanskje se en stilart til forskjell fra en annen stilart, og se om det er noe sammenheng og sånt. Det er ting man kan holde på med i sitt eget tempo, og da utnytte den roen som man nå faktisk har fått til disposisjon. Mm. På en måte er jo det en gave også, at man har fått den til Absolutt. Disposisjon. Men det er tid vi må bruke. Tid til å gå på utstillinger, eller tid foran verket. Begge deler. Det som jeg tror at er veldig viktig å merke seg, det er det at kunst er et formspråk, og det er like lite autentisk tilgjengelig som andre språk. Altså, hvis man skal lære seg et annet språk, så må man gjøre en liten innsats. Mm. Hvis man vil sette seg inn i kunstens språk, så må man gjøre en liten innsats, men den dagen man føler at man kan kommunisere med kunstverket, så er det jo selvfølgelig en helt annen situasjon og en helt annen mulighet å oppleve. Hva tenker du, Ola? Hvilken rolle kan kunsten spille for oss nå i en krisetid? Jeg er veldig enig i det Åsmund sier. Jeg tenker det at du nå på forhånd kanskje kan fordype deg litt i utstillingen før du drar og ser den også, at du får liksom en annen inngang til det, kan også hjelpe å få en annen tilnærming da. Og få et annet personlig møte med det. Så man kan godt bruke litt på digitale flater i forkant og søke. Jeg tenker at det kanskje kan være det som er heldig nå da, for de som kanskje kan synes det kan være skummelt å gå inn, og at terskelen er litt høy for å gå inn i et museum, det å kanskje se en digital omvisning og høre formidlere snakke om kunst, og gi dem det språket som Åsmund snakker om, kan være noe som kan gjøre sånn, jo, men det her er noe for meg også, det her vil jeg vite mer av, og jeg har lyst til å oppleve det selv. Ikke sant? Det med terskel, er du opptatt av, Åsmund? Her skal ikke, på Drammens museum, så skal ikke terskelen være høy. Her skal både døren være høy og porten vid. Men det er to typer terskler når det gjelder kunst. Det ene er selvfølgelig det at de unødvendige tersklene, altså det at folk tror, hvis man ikke er vant til å gå på kunstutstillinger, gå på museer, at det er noe mystisk, at det er noe koder og greier, at man må bevege seg på en bestemt måte når man er på en kunstutstilling. Man må ikke bevege seg på en annen måte når man er på en kunstutstilling, når man er egentlig på et shoppingcenter. Så fjerne all den type forestillingen, men den lille terskelen som er, det er jo den å prøve å sette seg litt grann inn i hva er det dette kunstverket prøver å gjøre. For det at all kunst, altså kunst er et sosialt fenomen. All kunst er et ønske om å kommunisere fra kunstneren til publikum. Så det er utgangspunktet. Så jeg tror at hvis man tar det som utgangspunktet, og at man prøver å kvitte seg med fordommer, altså hvis man går inn på en utstilling som dette, som er med moderne kunst og samtidskunst, så hvis man går inn og forventer at alt skal se ut som et klassisk eller romantisk maleri fra 1700- og 1800-tallet, så blir man veldig ofte skuffet. Men hvis man går inn helt åpen og sier, men hva er dette? Det ser jo egentlig bare ut som noe strøk som liksom har bare dratt over en lærhetsflate. Prøv å sette seg litt grann inn i hvorfor gjør de dette? Og det er veldig ofte et bevisst valg for kunstneren, at du gjør dette på grunn av at det ikke skal ligne på noe som har gjort tidligere. Altså det ønsket om å uttrykke noe nytt, det med originalitet og fornyelse og sånn, det er en veldig viktig drivkraft i kunsten. Og når man opplever det, så gir det en kjempeglede. Ja, absolutt. Jeg tror det er riktig det du sier, at samtidskunsten og den moderne kunsten ofte kan fremstå som vanskelig. Hva tror du er grunnen til det, Jola? Jeg tenker det er jo veldig mye av det. Det produseres jo veldig mye kunst som refererer og diskuterer veldig mange forskjellige ting.
Og det trenger jo ikke bety at man skal måtte sette seg inn i absolutt alt. Men det å gå på da, for eksempel en gruppeutstilling da, og se noe, så vil man kanskje oppdage et verk som resonerer med et eller annet innvendig. Og det da å kunne plukke det opp og liksom, hva var det her for noe? Mm. Hva er det arbeidet treffer som resonerer meg, eller som kan referere til noe som jeg kjenner til da? Mm. Kan være åpningen til at man ønsker å fordype seg enda mer og se andre ting. Mm. Og at det ikke må være liksom en slags forventning om at man skal like eller forstå alt da. Mm. Ja, jeg tenker... Det er noe som kan treffe akkurat deg, men ikke alt. Ja, for det er jo en dialog. Ja. Så noen arbeider vil jo på en måte kommunisere mer til deg enn andre, og det vil jo på en måte ha noe med hva slags referanser du selv har, da. Mm. Hva du er opptatt av. Og ja, samtidsfeltet er stort. Mm. Det er mange kunstnere, og ja, interessene er forskjellige. Dere oppfordrer til at publikum skal komme og se kunst. Enten, jeg tenker, det kan man gjøre alene. Men jeg tror også det kan være en barriere for noen å gå alene på utstilling. Så det å se en utstilling sammen kan jo kanskje være enklere ofte. Jeg leste akkurat i Morgenbladet eller en bok som har kommet ut nå som heter Ensomhetens århundre. Og forfatteren der presiserer at dette med ensomhet er ikke noe som startet med korona. Det er noe som har vært lenge, og særlig blant unge. Fordi veldig mange kommuniserer primært gjennom digitale flater. Så jeg opplever det å gå på utstilling sammen med noen, som kanskje er vel så interessant som å gå alene, da, fordi man da får en dialog. Da blir det jo en dialog både mellom kunstverket og de er sammen med, da. Jeg tenker begge deler kan være fint. Mm. Det å dra sammen 2-3 andre stykker og liksom diskutere, høre hva det du tenker, hva det du ser, er jo viktig. Så tenker jeg også det at kanskje den tiden her kan også gi en ny betydning for også hva ensomhet kan være, da, og hva man kan få ut av det også. Det gir en mulighet. Den tiden vi er i nå gir absolutt en anledning til å fordype seg. Altså jeg tenker det at det å også være alene og fordype seg og få litt tid til å liksom også se seg selv, da. Det tror jeg har vært en veldig viktig ting, både i mange tilfeller i livet. Folk begynner jo å endre litt og begynner å se på hva vil jeg. Hva betyr noe? Ja, hva betyr noe for meg? Ja. Og det å også kunne gå og se en utstilling, ja, med fler eller alene, tror jeg kan være veldig fint. Det er jo klart at det å gå og se en utstilling med sammen med andre er jo alltid fint, og det er også en veldig fin måte å forholde seg til kunst, irritere seg, eller si hva er dette for noe møl? Det kan være en god start. Akkurat det, særlig en del ekspresjonistisk kunst, altså ser det som det virker veldig, veldig tilfeldig. Men det som jeg tror, når det gjelder dette med ensomhet, det er to ting der. For at noe av det som er litt skummelt med den medievirkeligheten vi er i dag, som bombarderer oss på digitale flater, det er jo det at dette er jo ganske kyniske ting. Det ligger algoritmer bak, og det ligger alltid et profittmotiv bak dette her, sånn, slik at man blir jo veldig lett passivisert. Og så da kan si at en type ensomhet, da, og så blir særlig unge mennesker eksponert for hele haugen uoppnåelige idealer om hvordan man skal se ut og hvordan man skal oppfattes andre og så videre. Det vil jeg si at det er svært negativt. Man bare kutter ut i det hele tatt. Det som denne tiden da faktisk gjør mulig, det er at man selv tar regien i dette. Hva er det som ligger der ute
som jeg kan bruke, så i stedet for bare la det bombardere, så søk inn da. Mm. Altså, gå inn være på aktiv. Ja, ikke sant? Være en aktiv deltaker. Ikke sant? Ja, det tror jeg også et veldig godt poeng, for jeg tenker det at det at du faktisk får tid gjør at du kanskje går utenfor den algoritmen da, at du mer bestemmer selv hva det jeg har lyst til å se på, hva det jeg har lyst til å se. Ja. Ja, altså hvis du tenker på sånn som YouTube for eksempel, så det jo mye rart der, og TikTok og alt mulig, og det mye underholdning og adspredelse selvfølgelig, men altså hvis du går inn, det helt utrolig hva som ligger på YouTube, altså det timeslange intervjuer med tunge filosofer, så du kan sitte der og fordype deg i dette, og sånn som jeg hadde en samtale med en betydelig seriøs komponist her sånn, for noen uker siden, som sa at jeg hørte mye på Spotify, så sa han at jeg veldig mye inne på YouTube, for da kan man også se hvordan for eksempel solister, dirigent, samspill i orkester og sånt. Så altså, seriøse folk bruker masse tid på det, slik at hvis man kommer selv i førersetet, så kan vi se at dette er en stor verden. Og det, når det gjelder det med ensomhet, altså folk som holder på med dette, og som på en måte føler at man kan gå ganske raskt i dialog med billedkunstverk, kan ha store gleder av å gå alene på utstilling også. Og det er jo det at man er jo aldri ensom i møte med et kunstverk. Fordi at, og det er også så viktig med at man har museer som viser en tradisjon og en utvikling. Altså, hva er et museum? Hva er en kunstutstilling? Det er mennesker som har brukt store deler av livet sitt på å utdanne seg for å kunne få et verktøy og en metode til å kunne uttrykke seg med ett mål for øye, og det er å komme i dialog med andre mennesker. Slik at hvis man greier å gå inn i kunst på den måten der, så er man jo aldri alene. Og jeg husker et intervju med Harold Bloom, den store litteraturhistorikeren og kritikeren, som har vel lest mer enn noe annet menneske i denne verden. Han ble spurt, hva er poenget med litteratur? Og så sånne store tårer som begynte å renne ned over kilden, så sa han, litteratur, det er for sånne ensomme mennesker som oss. Altså at hele mennesket har en grunnleggende ensomhet. Ja, men nettopp det. Ikke sant? At litteraturen er et sted, billedkunsten er et annet sted, musikken er et tredje sted, hvor du faktisk blir del av noe som er mye større. Det er ikke sosialt, det er ikke venner, det er ikke å gå ut på bar og restaurant og alle hyggelige selskapelighet, men det er en annen type som da faktisk i hvert fall kan reparere den ensomheten som er metafysisk og eksistensiell. Ja, den setter deg jo i kontakt med et ganske stort indre rom, da, som man har. Med kunsten så er man aldri alene. Aldri alene. Nei. Og det med digitale flater, jeg synes jo altså, etter mars ble det jo, man kunne jo ta seg kurs i whatever. Altså Coursera, fotokurs, altså lære deg håndverk, skills, MoMA sine sider er jo kjempefine. Der har de jo hele liksom, kurs hvor du engasjerer deg med andre, og du kan skrive om verk, du får veldig fine verktøy. Ja, og se kunstnere jobber. Det er jo ingenting som er så godt TV som å se en kunstner som maler et bilde, eller en bildehogger som holder på å modellere, eller sveiser, eller gjør hva som helst. Ja, høre kunstneren snakke selv. Ja, det også. Det nå gir dere mange gode tips til hvordan man skal forstå samtidskunsten. Ja, selvfølgelig. Det å høre kunstnere prate om verkene sine, det hjelper jo at man får et språk. Ja, jeg tror det også er en veldig sånn, fin inngang da, i forhold til å kanskje gå til veldig sånn, tunge, teoretiske tekster som kanskje er for viderekommende som har lyst. Ja. Snakk med kunstnerne. Kom ned, snakk med Åsmund. Ikke sant? Også det med å kurs, da, eller bare gjøre noe for seg selv. Du har jo nevnt at det å bli kjent med kunsten på er jo også å tegne eller male selv, Åsmund? Absolutt, jeg tror for kunsthistorikere at det er helt vesentlig å gjøre det faktisk. Så altså for eksempel, sånn som jeg da, som er veldig interessert i William Turners akvareller, altså, jeg har hoppet med det alle år, for jeg har vært veldig interessert i det. Hvordan prøver du å finne ut hva det er han egentlig driver med? Jo, det er jo å ta fram blokka, prøve å lage en akvarell da. Og liksom prøve på en måte å la dette her som gå inn i kroppen din, for oss å bli kjent med det. Og det som er en ting som jeg lurer fælt på, det er at alle barn tegner, og de fleste barn de er jo helt frie når de tegner. Og så nesten alle slutter. Altså, hvorfor slutter de? Det er jo bare å finne fram blokka. Er det ikke naturlig da? Jo, det er jo helt naturlig. Nei, jeg vet ikke.
hvorfor man slutter, men kanske vi må bare begynne da, alle sammen. Tegner. Det tar litt lengre tid å lage en tegning da, kan du si, enn å poste et bilde på Instagram. Mm. Men man kan jo gjøre begge deler. Ja, og så ta liksom leken litt tilbake. Altså, det trenger ikke... jeg tror liksom den der seriøsiteten som kommer bak kunsten, og det skal man jo ha. Det er jo seriøst, men det er også en lek og en dialog som kan være både enkel og komplisert, og som egentlig alle kan ta del i, da, på sitt vis. Mm. Ja, og man skal jo ikke glemme hvor mye tid kunstnerne faktisk mange bruker på å finne sitt uttrykk, da. Det kjenner vel du godt til som kunstner selv, at man bruker mye tid i atelier og alene, mye alene på den måten. Mm. Jeg tror det litt forskjell fra kunstart til kunstart. Altså, noen av verdens ledende lyrikere, de har jo hatt full jobb ved siden av. Altså, de kan ha vært barneleger med full praksis, de kan ha eid og drevet forsikringsselskap, de kan være forlagsredaktører i svære forlag og så videre. Fordi at det ting som de går og tenker på å lage lapper, og så kan samlet verk kan være et lite volym, og så det Nobelprisnivå på det. Men det i hvert fall som alle som da har fortsatt etter fireårsalderen med å lage bilder, og tegne og male og sånne ting, de vet jo at det en ting som kjennetegner bildekunst, som det vi sitter midt i her, det den der voldsomme konsentrasjonen, for det at hvis det skal bli noe resultat ut av det, så må man jobbe seg inn i en konsentrasjon, og så må man være i den konsentrasjonen til man får gjort det, for det at der sånn så en avbrytelse der, det døden. Ikke sant? Bare at man får en liten forståelse for det, selv ting som ser tilfellighet, ting som ser litt sånn rabulistisk ut, det krever en voldsom tilstedeværelse. Mm. Så det å trene seg også litt opp til det, og jeg tror det at for å kunne bli på en måte tillatt seg selv å bli kyndig og likeverdig i møte med billedkunstverk, da, at man faktisk nødt til å bruke litt tid på det, når du tenker på hver enorm tid kunstnerne har brukt på det. Mm. Vi kommer tilbake til dette med tid hele tiden her, at nå har vi, i en krisetid, så har vi muligheten til å fordype oss og benytte sjansen til å være offline, konsentrert, som jeg merker at man ikke er hvis man er på Instagram eller YouTube, så blir man, det fort gjort å komme videre, at man bare klikker seg videre veldig raskt. Jeg tror jo en del har en slags følelse i hvert fall at ting går veldig hurtig. Ja. Man skal være altså som kunstner også, så det å være kunstner i dag er jo veldig mange ting. Man skal være liksom på åpninger, jobbe i atelier, altså det er en høy aktivitet da. Så jeg tenker i hvert fall for min egen del en sånn positiv ting med at man har fått tid å roe seg ned, er jo at det i studio, det å igjen fordypning, å kunne jobbe har vært positivt. Men for deg så har kanskje ikke hverdagen blitt så annerledes? Altså, det er jo en ting da, altså kunstnere er jo i ganske selvdrevne. Vi er jo vant til å være alene, og sette oss selv i gang og jobbe. Det ligger jo liksom i den måten vi jobber på. Så nei, det er ikke noe... det har bare gitt mer rom, rett og slett. Mm. Og det er jo det er også noe som jeg har snakket med andre kollegaer om, da, at det kan nesten føles litt ubehagelig å si, fordi det som skjer er jo ikke... Man ønsker jo ikke det, men da åpne opp for å se ting og ta litt mer regi da, over sin egen praksis og hvordan man selv vil ha det. Nettopp. Vi sitter jo nå i novemberutstillingen, og her har vi veldig mange ulike typer verk. Mange forskjellige teknikker. Skulptur, maleri, foto, installasjon, lyd. Nå har jo du vært i juryen, og vi har ikke tid til å snakke om alle kunstverkene, men er det noe du på en måte vil at de som sitter og ser her nå skal vite på hvordan dere har hvordan vi har jobbet? Hvordan dere har jobbet, ja.
Ja, altså, nå, det har jo vært en jury, og det er jo ikke sånn at vi... Det blir litt feil å si at vi på en måte kuraterer utstillingen. Vi har jo ikke, det er jo ikke noe tematikk på forhånd. Nei. Det skal jo vise en bredde ja. Innenfor et felt. Og sånn at vi går jo gjennom og diskuterer verk for verk, og prøver å liksom plukke ut det vi tenker på en måte er mest spennende, eller diskuterer noe som kan gi en inngang til noe annet. Og så ser vi jo egentlig til slutt hva på en måte tendensen er. Ja. Og man ser jo det at forholdet mellom menneske og natur ja. er en tendens, en ganske sterk en. Mm. Og det var det jo allerede i fjor. Og det er jo også ved det at ting roer seg ned, og man ikke kan være på disse sosiale møteplassene også, så er også naturen nærliggende. Mm. Så det er jo klart at den klimasituasjonen vi er i, er jo noe som kunstnere er opptatt av. Mm. Men også nå, hvor man på en måte, hvor er det man er, hvilke materialer er det man møter på i dagliglivet sitt? Hva er det man er mest opptatt av? Ja. Ja. Mm. Veldig bra. Ja, da tenker jeg kanskje at vi har kommet til slutt, ja. Ja. Hvis ikke du har noe å tilføye på den siste der, Åsmund? Nei, altså, det er klart at vi kunne jo fortsatt lenge, vi. Ja. Men det som er jo en ting, vi skal ikke gjøre det, altså, for vi har noen andre tema, vi må jo kunne gå videre på dette også. Men det som faktisk er veldig bra idé til et TV-show, det er å filme med godt lydbåndopptak av en jury i arbeid. Ja. Og så kan man jo da la være å vise det verket som blir diskutert. Men jeg satt i mange år i Carnegie-juryen i Stockholm, og der var det mann til en av de som jobbet med det, som var fysiker, og som hadde en helt annen type jobb. Men han tok seg fri på jobben for å bære fram bildet for juryen, for han syntes det var så gøy å høre vi snakket. Fordi at det som du, ikke sant, sitter i en sånn jury, det er en ganske fin dialog som er veldig lite akademisk, og den er veldig lite sånn med presise begreper og sånt. Det kan være litt sånn kodespråk, men det er en måte å kommunisere om bildet på, som jeg tror kunne vært ganske interessant for folk å være vitne til. Ja, det er de utroligste ting som blir sagt på sånne jurymøter, så det er bare et tips til neste TV-show. Tusen takk, men tusen takk for at dere kom. Og så har vi gleden av å vise en film av utstillingen, og så ønsker jeg alle hjertelig velkommen i løpet av utstillingsperioden her på Drammens Museum. Takk. Takk skal du ha, Ida. Ja, takk, Ida.